Jeg har jo merket vanvittig pågang da, de siste månedene. I forhold til å ta krangler som konflikter folk ikke tør å ta, da. Jeg har jo måttet ansette 4 nye kjeftere, og enda så er kapasiteten sprengt. Ja, selskapet Kjeftepetter er blitt en suksess, som i dag sysselsetter et titalls hissigpropper over hele Østlandet. Her går den, her til deg. Det er 3 nabokjeftinger. Vær ferdig innen 4, da må jeg ha her rundkjøringen nede på Bislett. Kjefte på de som ikke klarer å blinke ut. Du skal til Gardermoen i dag. Det er en ukespender som er drittlei de folka som står innenfor den der streken ved bagasjebåndet. Når dagens oppdrag er fordelt, er det bare å sette i gang kjeftesmella. Hei! Er det nordisk mesterskap i rassøl, eller har du aksjer i det der gule papperselskapet der? Han har stått der i 2 minutter. Ja, så populært er det blitt med kranglehjelp at også parkeringsvakta i dag har bestilt seg en kjeftepetter. Hei! Tror du det er valgfritt å betale for å stå her, eller? Tror du at det reglene gjelder for alle unntatt akkurat deg? Ta og klapp igjen, og så betaler du den bota nå. Nå må du gi deg, han har stått der i 2 minutter. En av utfordringene med at profesjonelle kjefting har tatt veldig av, det er at det begynner å bli mange av oss der ute, da. Gustav, han jobber for meg, ja. Ja, en av de beste her. Tror du? Man kan drive og gi bort 2 minutter til absolutt alle. Nei, men det er ikke noe snakk om å gi bort noe til absolutt alle. Det er jo 5 millioner folk her i landet. Det er 10 millioner minutter. Er det 5 millioner mennesker i landet her som har lappen? Nei, det er ikke det som er poenget. Ikke pek på meg. Ikke pek på meg tilbake. Og tørka deg det jævla fly der. Eller som jeg kaster boka i bakken. Kaster faen meg jeg boka. Ja, men da er vi 2 som kaster boka. Jeg synes det her gikk veldig bra. Vi får jo faktorert dobbelt for denne jobben her, så vi tjener på det uansett. Hva har halspastillerne? Ja, har du det, eller? Og så var det moro å se Gustav i aksjon. Det var veldig, veldig bra. Det synes jeg, altså. Parkerte meg helt der ute. Bare ikke kall meg Måsabjørn igjen. Nei. Det er ikke noe moro.